her med Ted og Gylve fra Dark Throne, som etterpå har hatt en konsert som på utlegg. Det Harokatten, og det full djevelskap på gang her, eller hva sier du til det? Djevelskap, spør han. Ja. Ja, litt kommentarer. Det sjelig motkjempelse av Jesus Kristus og hans horde. Det hørtes komplisert ut. Nei, det ikke jævlig komplisert. Det bare å sette i gang og gjøre noe. Hvordan ser dere på musikken deres selv? Folk her liksom sier at dette her heavy metal, eller dødt metal, eller hva som helst, hva kaller dere det? Ja, vi kaller det for skrekkrock. Skrekkrock, ja. Sterkt inspirert av skrekk. Ja, jeg vet ikke. Filmmusikk veldig inn for oss. Ja. Hvordan synes dere konserten gikk i kveld? Nei, altså, vi selv synes det gikk ræva, men ja, det gikk bra, altså, men klart vi... Jeg har ikke hørt deg til det. Nei, oi, vi fucka opp noen ganger, men greit. Det en konsert, ikke sant? Vi ikke så jævla nøyere. Vi tar litt sånn... Ja. Publikum synes at... Ja, nettopp publikum synes det kult, og det det som spiller rolle, at vi har det kult, ikke sant? Det det som har noe mening. Først så brukte vi å kjøre sånn her ignorant linje med publikum, men, og litt bare konsentrere om instrumenta, men nå i dag prøvde vi å kjøre litt mer sosial linje og litt mer shot, da. Ja, riktig. Dere har en LP på gang, har jeg forstått. Hva kan du si noe om den? Ja, den ble spilt inn for 3 uker siden. Kallet Salsa Journey, kommer ut i januar. Januar? Nei, på Peaceville Records er samme plateselskap som Autopsy og Paradise Lost blant annet. Altså, Autopsy er jo nummer 1 i death metal. Akkurat. Vi skal få lov til å se en sang med dere, har jeg forstått. Hva heter den? Se en sang? Ja, på TV. TV? Hvem sang det, ja? Tja, det må nesten ellers stemme. Ja, vet ikke. Yes. Han, jeg mener de sangene, eller hvilken sang skal vi liksom... Lord the Silent Whispers. Ja. Lord the Silent Whispers. Lord the... Vi får bestemme. Dere får bestemme. Vi får bestemme. Ja, hva sier du, Gylve? Ja, altså, nå skal vi bare se her. Lord the Silent Whispers er jo litt... ja, nei, vi tar ikke den. Vi tar ikke den. Vi tar... Hva med Grave the View, da? Nei, nei, den er grabba. Du skal filme når du spilte her. Yes. Som dere skjønner er det litt problem med å bestemme hvem som har talerett her, men... Jeg var informert før det intervjuet ble tatt. Ja, Kromlek. Første sangen i spilte. Og hva vil du si om den? Hva vil du si om den? Ja. Det er, den er jo... Og det er mye. Fin den. Det en av de mest umelodiske låtene våre, altså. Det bare... Den er ikke kommersiell. Parkjør. Ikke akkurat det trenger å være noe must, men vi bruker å legge oss mer melodisk linje nå, med mer toner og ikke... Akkurat. Men dette her skal liksom være en åpne låt på plater og greier, så det skal være sitting. Så det her ikke noe skikkelig kommersielt kjør, altså. Vel, vel. Hadde du ventet det? Jeg synes det var veldig kommersielt. Vel, vel, vi får glede oss å se på dette her. Her er Dark Throne.